Ja, i dag så skal vi jobbe litt med et par forskjellige problemløsningsoppgaver. Og da er det viktig at dere kan samarbeide. Så dere skal få jobbe sammen, tre og tre. Men kanskje vi har et problem når det gjelder det i dag da? For hvor mange er det som er her i dag? 16. 16 stykker som er her i dag. Går han å dele inn i tre og tre da? Mm-hmm. Nei. Hvorfor går ikke det, Anna? Nei, for da har tre, så er det 6, 9, 12, 15, så blir det 18. 4 treer-gruppe og 1 firer-gruppe. Fortell meg hvordan du tenkte da. Jeg tenkte 3 ganger pluss 1. Ja. Og 3 ganger 5 er 15. Ja. Nettopp. Kjempelurt. Det var akkurat sånn som Karin sa, bare at vi deler opp 4 grupper i 2, så blir det 2 2-grupper i stedet for 1 4-gruppe. Nettopp. Det var et godt forslag. Da gjør vi det. For det opplegget, den oppgaven dere skal få, der er det nemlig 3 barn som skal dele drops. Hvor mange drops er det? Ser du det, Peder? 7. Måtte du telle nøye, eller? Nei. Så du det bare? Ja, du la bare 4 først og 3. Det oppgaven går ut på, det er å prøve å fordele de 7 dropsa. Det er ikke lov å gi alle til 1 på gruppa, for eksempel. Det er ikke lov. Hver av de 3 må ha minst 1 drops. Og det er ikke lov å ha noen til overs. Så alle 7 dropsa skal fordeles. Og det er heller ikke noe lov å brekke noen. Og da går oppdraget på å finne ut hvor mange forskjellige måter det går an på. Hovedmålet er at de skal lage sine egne strategier for å løse en oppgave som i utgangspunktet er ukjent for dem. Og det er jo det vi jobber med når vi tenker problemløsning. Det som kjennetegner problemløsningsoppgaver, det er at det ikke er noen standardmetode. Og det synes jeg er ganske viktig at de starter med helt fra de er relativt små. Vi er veldig vant til at i småtrinnet så jobber ungene med begrepsforståelse, med viktig innføring av symboler og så videre. Og det er selvsagt veldig, veldig viktig. Men ofte da så blir denne strategitenkingen og problemløsningstenkingen, den blir borte i all teknikken. Vi tar 2 først. Mm. Og så kan vi ta den andre plassen. Ja. Nettopp. Der er det 1 måte. Og nå kan de jo tenke seg at det der er meg, og det er deg, Ola, og det er en Peder. Hvem er det som er heldigst da? Det er meg. Hvorfor det? Fordi jeg får 1 mer enn dere. Mm. Så det spiller noen rolle hvem det er som får dropsa, og hvor mange de får. Så da kan hver gruppe nå komme og få seg 7 drops, og så går dere og finner dere en plass. Vi skriver at vi har 7 drops, så skal vi dele på 3. Og så fikk vi 2 drops, og 1 fikk 3. Fornøyd nå, eller? Sånn. Og så får Frida 1. Å ja, du har ikke tegnet sånn enda. Har du tegnet opp at jeg får 5? Da kan du få 3, og så kan jeg få 3, og så kan Frida få 1. Det her med forskjell på fordeling og deling, sant? At når de sier deling i matematikk, så er det å dele likt. Og det er liksom, når vi begynner med divisjon, så er det det som er hovedfokus. Og hva skal vi gjøre med den som blir til overs? Mens fordeling, da blir det kombinatorikken vi tenker. Og at ikke vi alltid behøver å dele likt. Så det er også et viktig poeng her. Og så ligger det jo også skjult i begge disse her oppleggene. Det er jo mønster og system. Og det å oppdage systemet og systematisere det på en måte som gjør at de får oversikt. I tillegg så er det jo skjult både multiplikasjon og sum og det å bruke de 4 regningssakene. Nå er dette 1 fordeling. Hvordan vil dere skrive det hvis dere skal skrive det inn i skjemaet? 3, 3, 3. Nei, 2, 2, 3. Ja, gjør det. 3, 2, 2. Ja. 1, 3, 3. Ja. 5, 1, 1. Ja. 1, 2, 4. Ja. 2, 3, 2. Ja. 2, 2, 3. Ja. Altså, de aller fleste her brukte jo tabell. Og det er en ryddig måte å få oversikt over tankene sine på. Men så det veldig stor forskjell på de som da holdt et fokus
nedover i tabellen, inntil de var tvinget til å bytte fokus for å få flere løsninger. Og det de som helt fra starten har tenkt systematisk. Og så har du også en del som ikke takler det enda, og som bare helt nesten på måfå finner nye løsninger. De bruker tabell, men de ser ikke noe system og sammenheng når de ikke er bevisst på at det er det de er ute etter her. Og det er jo litt av poenget med å la dem få fortelle og vise fram løsningene sine etterpå, sånn at de neste gang kan tilnærme seg dette her på en mer systematisk måte. Og så skal vi samles her i lyttekroken, så skal jeg høre hva dere har funnet ut. Nå er jeg veldig spent på om det er noen som har klart å finne alle måtene. Og så lurer jeg på om dere har klart å finne et mønster. Og hvis vi nå ser på den fordelingen der. 1, 5, 1. Da er det altså to enere og en femmer. Hvor mange forskjellige måter kan vi ha de samme tallene på, men fordelt på andre måter? 3. Vis hvordan det er. Ene gangen så er det sånn, og andre gangen så er det sånn, ja. Og så tredje gangen så blir det sånn. Ja. Så det du gjør er å ordne sånn at hver av de tre får fem hver sin gang. Mm. Finns det flere måter å fordele en og fem på da? Nei. Hvorfor ikke det? For da har vi brukt det opp. Kjempebra. Hva skal vi gjøre for å finne noen nye måter nå da? Ja, to går an. Så da flytter den dit. Ja. Da blir det 3, 2, 2. Mm. Så flytter den dit, da blir det 2, 2, 3. Ja. Kan vi da tenke videre etter det? Nei, da kan vi jo flytte litt på den igjen da, hvis vi gjør sånn for eksempel. 4, 2, 1. Mm. Det er en klar forskjell på dem som allerede fra starten av ser at det er tre måter. Og så tror de også når de får den med 1, 2, 4 at det også er tre måter. Og veldig mange stopper da og sier, nå er vi ferdig. Vi har 12. For de ser at det er fire ulike talltripler. Og liksom systemet er tre av hver. Men så må de fleste i hvert fall ha hjelp til å si at det er en som skiller seg ut. Er det noen som synes at den der tallkombinasjonen der skiller seg ut fra de to vi allerede har kikket på? Det går an til 6 forskjellige måter nå sånn på den. Hvordan kan det ha seg at det går mange flere måter nå som det er en ener og en toer og en firer? Det kommer til den ut, da man tommer på. Da kan man bytte den på herren, eller sånn. Da har man en annen, og så kan man bytte den på dem. Og så... Veldig bra! Så alle dere hva hun gjorde for noen ting nå? Ja. Hvorfor kunne vi ikke tenkt sånn i sted da, når det var sånn? For at da hadde det gått an, siden at det er to på likt tall. Det er den store forskjellen. At denne gangen er det to på likt tall. Mens når vi hadde den som vi nettopp så på i sted. Da har vi ikke to like tall lenger. Så nå har dere oppdaget noe veldig viktig. At når vi skal finne sånn fordeling, så er det veldig stor forskjell. Om det er to like tall og ett tall som er forskjellig fra de to andre. Eller om det er tre helt forskjellige tall. Nå må vi skrive opp på tavla og se hva vi har. 2, 2, 3. Det blir 7 til sammen, så det var en måte. Og hvor mange forskjellige måter kunne vi gjøre den på? Peder? Det var 3 måter, for der var det 2 like og 1 forskjellig. Uten å skifte tema, så kan du lage vanskeligere oppdrag. Og du kunne gjøre det i den andre retningen også, hvis du så at det var en gruppe her som faktisk ikke klarte å få oversikt over dette her. Og det kan du si er veldig vesentlig for meg når jeg legger opp til sånne problemløsningsoppgaver, at det skal finnes muligheter i begge ender til å gjøre det, til å forenkle det og til å gjøre det vanskeligere. Denne her har jo utvidelsesmuligheter til langt opp i ungdomstrinnet og gjerne videregående skole også. Hva er det? 1, 1, 5. 1, 1, 5. Det er 3 måter. Og det er 3 måter fordi hva da? Fordi det er 2 som er like, og det er 1, ja. Det er 2 like, og det er 1, ja, og 1 forskjellig, så det blir 3 måter.
Hvor mange måter har vi til sammen nå, da? 15. Ja. Hvordan ser du det? Nei, det er 3 ganger 3 pluss 6. 3 ganger 3 pluss 6. Det blir 15. Så nå har vi alle måtene, hvis vi har den der regelen om at alle skal ha minst en drops. Så nå har dere løst oppdraget. Kjempeflott. Sånn som her så hadde jeg et mål om at de skulle bruke en tabell eller finne en eller annen systematisk måte å rydde tankene sine på. Og det så vi jo at de fant da, på ulike vis. Og nå vet dere at når dere får en sånn oppgave en annen gang, så har dere finnet en regel nå at hvis det er 2 like og 1 ulik, så finnes det 3 måter. Og hvis det er 3 ulike, så finnes det 6 måter. Det kan hende en har bruk for i andre oppgaver.